Medan vaktaren var borte, var det fritt fram for krypskyttere i hjorteparken. Og selv om det ble overlistet av rev, så var det først da vaktaren kom att, at dyra fikk bukt med menneskefienden en gang for alle. Det var en stor dag for hjorteparken. Hoggorm! Hoggorm! Er du vaken? Vel, akkurat det er nå ikke så sikkert. Men når du vakner, så er det vel slutt på freden for froskene, tenker jeg. Det er sikkert. Det er sant, ja. Jeg har ikke ete på månadsvis. Du får ta du litt forsiktig nå i starten. Har du sett padde? Jeg ser nesten ikke til jeg. Hålet hans er tomt, så han er sikkert ute og farta. Alle dyra i parken var ute og farta. Det var vår, og foreldra hadde et nytt kull med unger å lære opp. Se nå hvordan jeg gjør det. Vågal, slutt å skape deg. Gjør noe som mor di sier, Vågal. Følger det med nå? Åh, for en drømmer. Hvor er kongla? Vågal, gjem du bort ved tua. Takk skal du ha, vennlig. Uskikkelig er du. Au! Nå kan det prøve. Slik, ja. Godt gjort. Flink gutt. Du er flink, er du. Blære. Shhh! Far ser på! Men hvem er det? Nei, Vågal! Og har unger? La det være. Drømmer! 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 Jeg har hørt så mye om deg av maken min. Men nå er han død. Mold? Dyreskogmålvarpen? Er han død? Vi møttes rett etter at snøen kom. Men det var så kaldt, og han var gammel. Han døde, så jeg ble makeløs. Men ungene er hans. Han er så mjuk, som Mose. Ja, jeg vil kalle han Moses. Er det grevling? Vi var der alle. Alle dyra fra dyreskogen. Bortsett fra en padde. Og gjett hva som skjedde. Unnskyld. Alt i orden. Men hvor var jeg? Du var i det gamle hiet, og padde var vekk. Ja, vel. Det vil gå hardt inn på han og høre at Molde er død. Grevling? Ropte du på meg? Dette er maken til Mold. Moldvarpsmake?
Målvarps make? Haha, ser de. Jeg visste han var i orden. Hvordan er det med luringen? Jeg trenger ikke spørre. Bare se på disse. Grevling, Mold er ikke med oss. Ah, det kan jeg se selv. Si at han får stikke bort og helse på så snart han kan. Men... Målvarp smake! Nei, skulle du hørt? Jeg visste han var ute i orden. Kjære. Ja, kjære. Han orker vel ikke å ta det inn over seg. Hei, Jøymnykk! Drøymar! Beklager. Vel, ikke egentlig. Det ble en mjuk landing, må jeg si. Tusen takk. Ser du noe du må se deg for? Hva har du å fortelle oss, Plystre? Hoggorm har vaknet vintersomnen. Bra. Jeg må si jeg har saknet henne. Hva med Padde? Har noen sett han? Nei, det er problemet. Han har forsvunnet. Her? Jeg bor da ikke her, gjør jeg? Vel, folkens, nå vil jeg hjem. Nå vil jeg hjem. Padde! Nå vil jeg hjem til dammen, der jeg ble født. Nå vil jeg hjem. Padde! Den gamle dammen eksisterer ikke lenger. Nå vil jeg hjem til dammen der jeg ble født. Padde. Revar jager om natta, så nå er det på tide med en ettermiddagslur. Men jeg er ikke trøyt. Hva? Jeg kan synge en vaggesang så de sovner. Lyskende revar ute på tur. Samme hvor de strever, treng de en lur. For alle revar, store og små, snorker om dagen selv om de blå. Hva er det du prøver på? Gjør oss døve? Jeg kunne høre deg over til dammen. Arrfjes el auge med deg. Arrfjes? Shhh! Hvar? Gjennom buskene der. Jeg ser ingenting. Det er bare noe du finner på. Det er ikke sant. Jeg var modig som kom og sa ifrå. Han ville ha ungene dine til middag. Nei, men røyskatt. Må du skremme ungene på den måten? Gi deg nå. Vågal, kom tilbake! Hva hadde du tenkt å gjøre med han om han hadde vært der, noe han selvsagt ikke var? Men det er sant! Arfjes helt øye med deg! Hva tror du, Ugle? Hvem vet? Uansett, den som ikke er forsiktig, er ikke fornuftig. Du har rett. Best å være førevar. La meg avslutte. Jeg hadde tenkt å si vel... Best å være førevar. Sst! Det hadde vært fint om du kunne holde vakt.
Det var det jeg hadde tenkt å si. Jeg ser ugler i faren. Hallo, ugle. Sove godt. Heldig for deg at jeg har lite gift rett etter frokost. Hva går med den veien vi tek ikke henne? Gi deg! Vågal! Jeg skal så gjerne være like gjestfri. Hågorm, de er unge. De vet ikke bedre. De skal vite at Hågorm redder livet mitt en gang. Et mistak, vil jeg kalle det. Hågorm, har du sett Padde? Han er dratt hjem til dyreskogen. Det var det jeg kom for å si. Nei. Men det er jo likt han. Vi kan fly etter han. Hente han hit. Gjør det. Gamle Padde vet hverken hva han gjør, hva han skal eller noe. Det syns stinkte hans får alltid overtaket på han. Jeg blir her og held øye med ungene. Vi kan passe på oss sjølve, vi. Au! Nå vet du hvordan Hågorm følte seg. Røyskatt sa at Arfies var her. Hun kan faktisk ha rett. Utaknemlige dyreskogbeist! De er aldri snille med meg! Aldri! Og jeg som risikerte livet for deg! Dumme toskerøyskatt! De bryr seg ikke om meg! Hvorfor skal jeg bry meg om deg? Tilpass om jeg sladrer på deg til Arfies! Ville de ha gått av? Vil gjøre livet lettere for meg? Hvorfor kan jeg ikke? Hva er gale med meg? Hvorfor kan jeg ikke svike deg? Nå vil jeg hjem til dyreskogdammen. Drømmer? Hold deg jo, de andre! Jeg klager, ugle. Padde! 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 Nå vil jeg hjem til dyreskogdammen. Nå vil jeg hjem til dyreskogdammen. Jeg sov ikke. Kvilte bare øynene. Dag for spionering, Arfies. Eller vil du bare kalle deg naturlig nysgjerrig? Eller noe som ikke raker deg, din gamle fjørhaug. Fidda! Tøy still! En, to, tre. Din gamle innpåslitne røy. Drømmer! Arfies. Men da sa jo Røyskatt sanninga. Jeg skulle akkurat ut på jakt. Om han hadde funnet tispe og kvalpene alene. Ikke vær redd. Tispe og jeg skal nok klare å jage han vekk. Dessuten, som den vise har sagt,
Den som har sprunget før, vil springe igjen. Hva for en vis mann? Kvithjorten? Nei, jeg! Hva er det, kjære? Dyreskog, greven og maken har fått unger. Noe annet var vel ikke å vente? Og så? De kan jo ikke være søtere enn våre. Jeg vil ikke ha søte unger. Jeg vil ha krigarer. De blir det, med litt tid. Se på blåmann. De har det feige blodet ditt i årene. Du mener altså at Tispes unger er bedre enn mine? Ja, det er de. Mykje bedre. Det vil jeg se før jeg tror det. Tornfalk! Tornfalk! Hvem av deg er Padde? Sant som jeg vet. Men vi kan jo prøve å finne det ut. Det er ikke Padde. Er du sikker? Opps! Oh. Dette er lykkedagen min. Hva gjør vi? Hent en andre og. Der er Padde. Ikke si et ord, ellers mister du ham nå. Å nei! Come on! Det er Padde. Padde? Padde? Gikk det bra? Hadde bare mål vår her. Padde hadde i alle fall kjent at han... Stakkars Padde! For ei oppleving! Du kan ikke i 1000 dager oppleve bare det gode. Liksom en blome ikke kan blø med 100 dager. Ugle! Deg hukser jeg noe som helst. Jeg skjønner ikke hva du ler av. Ikke tenk på det. Jeg er glad for at han kjenner deg att. Det vil si at han er ute av transen. Hva er det jeg gjør her inne? Vi skal nok få deg ut. Ikke vær redd, du. Men sannelig om jeg vet hvordan. Jeg kunne ta han høyt opp i lufta og slippe han, slik jeg gjorde med den andre. Nei. Det er bare ett dyr som kan åpne slike krukker. Et menneskedyr. Nei, ikke en gang til. Se deg der borte, Plystre. Kom igjen, hare. Hva er du? Hold deg unna ungene mine. Som om jeg ville ha noe å gjøre med den slags rødfarga småfolk. Hva gjør du da på dyreskogrunn? Du hadde ikke våget fornærme ungene om maken min var her. Nei, men han er jo ikke det. Og heldig for deg, ikke min heller. Er det et trykksmål? Hva slags mor er det som let ungene passe seg selv? En mor med venner. Hvor er dine unger? Au! Du kommer til å få bråk med han der.
Stige Vågal. Det er mer mot enn fornuft i deg. Du har her, om jeg må spørge. Ei, padde. Jeg kan se det. Men hva gjør han her? Vi får han ikke ut av krukka. Å nei, ikke si det. Du er vel med i dyreskogflokken, du og. Og nå vil du vel at jeg skal hente vakteren. Det bruker å få fart i han. Ja, så har du funnet noe godt å ete. Vel, vi får se hva det er. Du store! Ikke prøv det, katt! Det er en venn av meg! Sett på magen. Der flyg han. Unnskyld meg, men hvordan skal vi holde padde her i parken? Godt spørsmål. Er vi snarere, så kan vi spørre han. Vel? Hva sier du, padde? Han hører oss ikke engang. Padde, hvordan kan vi unngå at du fær ut av parken? Der er hun. Den aller vakreste skapningen jeg har sett. Smak og behag kan ikke diskuteres. Jeg vil gjerne se dammen i lag med deg. Ditt ønske er min ordre. Hva heter du egentlig? Paddock. Det er nok ingen fare for at padde skal forsvinne. Et instinkt vil ofte oppvege et annet.